God morgen fra Merida. Det har blitt fredag, og vi kommer til å få en nydelig dag her i dag. Det som er litt sprøtt at det regnet i natt, eller sent i går kveld, bare se på bakken der, det er fremdeles våde flekker. Hvor det regnet kom ifra, det er ikke godt å forstå. Det bare rett og slett bare kom det. Det var ikke varslet en plass. Det var ingen som hadde det. Ikke engang disse her hurtig gode værmelderne på iPhone-en klarte å få med seg det at det skulle regne i går kveld og litt i natt. Men det er over nå. Nå får vi en fin dag. Ha en fin dag du også.